Nå det endelig vintersalg hos Jula. Tusenvis av produkter I varehusene skal bort. Som et todelt undertøysett til utrolige 49 kroner. 10 solide flytvesker til kun 99 kroner. Overklassiker bajonettsagen som kan sage I alt fra tre til metall til utrolige 199. Finn flere tilbud på hjemmesidene våre og la deg inspirere av vårt nyeste kampanjeblad. Velkommen til jula! Salg for hjemmefiksere til proffe.